Ja, hei. Rune Fardal her. Da har vi bistått en familie her langt ute i Finnskogen. De var på hjemmesøk. Og så skulle da barnevernet komme og observere familien, barn og familie. Så i går så gikk vi gjennom en god del dokument, noen hundre sider med dokumenter. Og vi kan ta hjemmesøket først. Det kom to stykker fra barnevernet i Kongsvinger. De hadde vel signalisert skulle være der cirka en halvannen time drøyt. De kommer inn, og så hilser på dem. Bare introdusere meg med fornavnet. Og så ønsket da den ene saksbehandleren å snakke med den eldste gutten på 13. Sånn at de to gikk ut, men han ville ha med meg ut, så jeg ble med han ut. Så da la jeg fra meg skrivesakene, for å si det sånn. Og så gikk vi ut, og det slår meg litt hva man egentlig spør om. Hvordan går det på skole? Hva gjør du på fritiden? Har du noen oppgaver hjemme? Helt sånn banale ting. Og kom vi tilbake da, etter drøye 30 minutter, så var vi tilbake igjen. Da hadde han tatt med hunden mens han gikk og pratet med en saksbehandler. Og så kom vi tilbake igjen, og så reiser han alle saksbehandleren opp. Og sier, jeg tror vi får dra. Da hadde det gått drøye 30 minutter av de halvannen timene. Så dro de, og that's it. Det var litt interessant da, fordi Gud vet hva de skulle der, for å si det sånn. Denne familien har hatt barnevernet kontinuerlig inn og ut siden 2019. Aldri funnet noe alvorlig, kommet med veiledning, så har familien mottatt litt veiledning i 22 og litt i 23, og så startet en ny sak i 23, og så sier de at nei, nå orker vi ikke mer. Så ikke noe behov for det, jeg har tatt koskurs og alt som skal. Og så avsluttes den forrige, og dagen etter sluttrapporten er kommet, så kommer det da en bekymring fra en foreldres lege. Og så starter full undersøkelse på nytt. Akkurat ferdig med en, og de har ikke funnet noen ting. Vedtak henlegges. Og så kommer det en bekymring som ikke har noe med barna å gjøre i det hele tatt. Og så starter de full pakke om igjen. Og dette sliter jo på foreldrene. Ikke bare hadde barnevernet alle opplysningene fra den forrige undersøkelsen, men de går altså inn og skal ha gjentatte hjembesøk, snakke med barna på skole, you name it, snakke med foreldrene, innhente opplysninger, akkurat det samme som de hadde gjort i forkant. Og for sikkerhetsskyld så utvidet de fra 3 til 6 måneder av den siste. Så den er vel ferdig nå påmeldt i begynnelsen av mars et eller annet sted. Men jeg ser jo både her og mange andre saker hvordan dette tærer på barn og foreldre. Denne konstante angsten. Kommer de nå, eller dukker de opp uanmeldt, eller hva skjer liksom? Og når jeg da går og hører på hva den saksbehandleren spør denne gutten om, altså, hva er det de driver med egentlig? Bekymringen hadde ikke noe med barna å gjøre i det hele tatt. Det var forhold ved den voksne i relasjon til legen. Og det var ikke noe. Det var jo da en påstand da, utifra det som var sagt, at det var en rusproblematikk. Men så hadde jo legen tatt tester jevnlig, nettopp på grunn av så mange saker. Og det var aldri funnet noen ting.
og så starter full mølle igjen. Og da slår det meg sånn, som jeg har sett i ganske mange andre saker, gang på gang, så går dette systemet inn, de får en bekymring, ok, her må vi undersøke. Noen ganger er den grunnlaget for en undersøkelse litt tynn, men de går inn og undersøker likevel, og så kjører de full pakke. De klarer ikke tilpasse. Altså her hadde de akkurat avsluttet en undersøkelse, de hadde alle opplysninger, og så dagen etter sluttrapport, så starter de en ny. Og så skal de alle opplysningene på nytt igjen. Det er ikke noe nytt i løpet av et par dager, liksom. Hvorfor skal de holde på i 6 måneder til med en familie? Og det er jo her jeg ser, så man trenger jo ikke være vitenskapelig anlagt for å se at dette har ikke noe med fag å gjøre. Dette har ikke noe med å finne ut av en bekymring å gjøre. De sitter på alle opplysninger, så kommer det en ny en. De kunne putte og sagt at ja, nå har vi undersøkt alt, vi fant ingenting relatert til det der i hele tatt. Ingen grunn til å åpne nye undersøkelser. Men jeg begynner å få, altså det kan være vikarierende motiver, åpne undersøkelser for at de ansatte skal ha noe å gjøre. Er det derfor? Er det sysselsetting? For det har jo ingenting med fag å gjøre. Det er ganske skremmende. Og dette er ikke, altså dette ser jeg gang på gang. Og barnevern driver jo og samler inn enormt med sensitiv materiale om foreldre. Og det er klart, hvordan blir dette materialet brukt? Hvem har innsyn? Hva med neste gang? Altså det, skal du drive utpressing, så begynner å jobbe i barnevern og så bare lagre alle opplysninger, for det er jo så mye sensitivt materiale at det er skremmende, men altså deres bekymring er barna, og barna har vært hørt gjennom den forrige undersøkelsen gjentatte ganger. De hadde ingen bekymring hjemme, de hadde det helt ok, og så startet de full ny pakke, og så utvider de i tillegg til 6 måneder, blant annet fordi en av foreldrene hadde vært på sykehuset en liten periode, så han kunne ikke møte, så da utvidet det til 6 måneder, liksom. Og når du ser hvordan dette stresset påvirker, altså det skaper angst, det skaper depresjon. Har man en sårbarhet fra før, så blåses jo den opp enormt i tillegg. Og det er jo her jeg begynner å spørre litt, da. Altså de spør jo ofte etter mentaliseringsevne. Nå hadde den ene legen her til den ene foreldre skrevet et brev fordi i den første undersøkelsen mente at den ene foreldren manglet litt mentaliseringsevne. Merkelig nok så hadde de beskrevet at mentaliseringsevnen på det samværet tidligere da, de hadde sett, den var god. Men de visste ikke hvordan den var ellers. What? Altså, enten så har du mentaliseringsevne, eller så har du det ikke. Det er ikke noe som kan slå på, liksom. Det er liksom å si at man er, ja, enten så er du gravid, du kan ikke være litt gravid. Det er akkurat det samme. Mentaliseringsevne er personlighetens fungering i relasjon til andre. Hvordan du forstår andre, og ikke minst hvordan du forstår deg selv. Og når jeg tenker på det, hvordan disse ansatte, altså, de er sikkert der for å gjøre en god jobb, men de tenker jo ikke, de har et rammeverk som er så firkantet at du kan altså få bakoversveis i medvind, altså. Ikke jeg da, men andre. Men altså, hvis du skjønner hva jeg mener, hvorfor går det ikke an å tilpasse dette her litt? I dag smalt rapporten om disse to tvillingene i Østfold, og systemet blir jo slaktet. Og det er jo ikke lenge siden vi hadde Glassjenta-saken, systemet ble slakta. Vi hadde Bjong-saken, systemet ble slakta. Altså, det er jo ingen evne til å lære i dette systemet. De evner ikke lære. De tar jo ikke læring. Altså, veldig ofte så ser jeg bekymringer går på seksualisert språkbruk blant ungdommer, ikke sant? Disse 8-9 år oppover, de har litt sånn tøffe seg, ikke sant? Kommer med visse uttrykk. Og så drøftes det jo ikke alternativ forståelse. Nei, det må jo være at de er utsatt for overgrep, liksom. Det kan jo være 1000 grunner
til at noen tøffer seg. Og altså, denne manglende holdning til vitenskapelig metodikk, altså, altså ikke bare hoppe på første og beste løsning, liksom, men tenke, kan det være andre grunner som er mindre, hva skal vi si, negative? Det slår meg sånn, og det er så gjennomgående, for jeg er inne i så mange saker. Jeg ser jo at dette bildet er jo ikke bare enkel kontor, det er en ukultur i hele systemet egentlig, hvor de helt firkantet i huet egentlig, selv om altså, de som jobber der kan jo ikke noe for det på en måte, de er jo fanget av systemets rammer, men altså det må jo være noen høyere opp som sier fra at det går an å bruke huet liksom. Når du akkurat har utført en undersøkelse, har alle data, og så kommer det en ny bekymring, som ikke egentlig har noe med barna å gjøre, så skal du hente inn alle opplysninger på nytt igjen, liksom. Skole, lege, NAV, politi, you name it. Altså, det er jo en produksjon av, hva skal vi si, galskap, egentlig, i det systemet der, som ikke ligner grisen, altså. Og dette gir jo barnevernet dårlig rykte, selvfølgelig, ikke sant? De tar jo ikke lærdom. Og det er noe av altså, denne ukulturen, denne stivnede formen. Det er ikke dynamisk, det er så stivnet som det kan få blitt, altså. Det er noe av problemet med barnevernet. Og så går jo dette bare igjen og igjen og igjen. Det er liksom ikke noe vilje til å prøve å se disse menneskene du har foran deg med et positivt syn. Ikke tenke, hva er galt her liksom? Er det noe galt? Åja, der var det en loe på gulvet, ja. Driver, er det ikke renhold der liksom? Ok, hva kom den loen av da? En liten sånn loklump. Var det kanskje hunden som lekte med dyret sitt, og så hadde dette ut en bit? Eller var det generelt ikke rent, eller er det noe som har dettet ut fra noe annet? Har man mistet noe på vei ut? Det betyr ikke at man er sånn fordi det dukker opp en liten ting som man kan bruke mot noen. Og det, altså det, jeg vet nesten ikke hvordan disse folka skal få lært dette her, annet enn at man eksponerer dem, forteller hvem som driver med hvilken galskap. Ta den der saken nede i Østfold nå med disse to tvillingene. Hvorfor er ikke politiet på barnevernssjefen og fengslet henne for lenge siden? Hun har ansvaret. Og så er det mange andre som har ansvaret. Saksbehandlere, disse institusjonene har jo ansvar. De kan ikke bare sitte og skuffe inn penger og så ikke ha ansvar. For alle, når de går og kritiserer en saksbehandler, så sier de, ja, men det er barnevernssjefen som har ansvaret. Ok, men ansvar medfører reaksjon når de gjør feil. Men de blir jo ikke holdt ansvarlig. Det skjer ingen reaksjon når disse folka gjør feil. Og sånn som i dag, liksom, altså, det var nok at disse saksmannene kom noen minutter for sent, så øker stresset. Og de er klart i tida. Hvorfor? Hva skjer? Usikkerheten, altså, man har ingen forutsigbarhet i det systemet der. For det er rett og slett gale, Mathias, hele greia. Så, ja, folkens, du bør ikke finne dere i dette. Det må, man må begynne å sette foten ned, og så må man begynne å snakke om det som er galt, og hvem som gjør galt. For eksempel barnevern i Løten, ikke sant? Med deres lakeier av noen advokater. Det er også et annet problem. Blir det sak så det går til i nemnd, så er jo ikke advokatene interessert i rask løsning. De tjener ikke penger på det. Så de girer jo opp og språkbruken, så det ser jo helt forferdelig ut. Du kjenner deg ikke igjen. For de skal jo i retten og tjene bøtter og spann av penger. Og denne konsentrasjonen av manglende mentaliseringsevne, maktbehov, pengebehov, altså det skaper bare ekstremt usunne settinger, altså rett og slett. Så folkens, dere må få ut saken deres. Få det ut så enda flere får vite hvordan dette systemet egentlig fungerer.
Og det er ikke noe grunn til å snakke stygt om disse saksbehandlerne. De bør ikke bruke stygge adjektiver. De kan bare fortelle hva de gjør, hvordan faget svikter. Da må man kanskje ha litt faglig innsikt, men det er fullt mulig å ta dem på fag og jus. Når de drar opp opplysninger som er 10-11 år gamle, og EMD sier at 2 år er for gammel. Det er lobben 222. Hvorfor har de ikke lært dette? Altså, hvorfor har de ikke noen fortalt dem at de kan ikke drive og grave historikken? Ja, vi prøver jo å bli kjent med far da, eller kjent med mor. Ok, men hvorfor drar det opp mormors barndom? Sier jeg bare altså. De driver jo ikke terapi, ikke sant? Du skal ikke inn der for å finne ut hvor angsten din kom fra. De skal finne ut hvordan går det med barna, gitt disse foreldre. Og så kan det kanskje hende at disse foreldrene trenger noen bistand eller veiledning eller hjelp på et annet vis, eller kan sette inn andre etater, kanskje trenger litt penger, NAV kan komme inn, helse kan komme med litt veiledning, kanskje trenger bare noe medisiner for ADHD eller whatever. Men dette kan jo ikke barnevernet hjelpe med. Og egentlig så er det i veldig mange saker hvor det egentlig ikke handler om noe akutt eller noen ting, så har det ikke noe der å gjøre, rett og slett. Det er liksom, altså mantraen er, ja, har du noe vi kan hjelpe deg med? Jeg trodde dere kom inn fordi dere mente det var noe galt her. Ikke for å spørre om vi kan gi dere jobb, liksom. Egentlig helt håpløst. Ok, folkens, jeg sitter på Gardermoen, skal tilbake til den snøfrie byen. Det var jo altså langt inn på Finnskogen, det var jo, det må ha vært en meter snø i hvert fall. Men i Bergen er det bart. Ok, folkens, hold trykket oppe. Støtt familiekanalen så vi kommer rundt enda mer, for det trenger vi. Og så må vi finne en måte. Nå skal jeg antagelig ha en sending i morgen, hvor jeg kommer til å gå gjennom politi- og statsadvokatens beskrivelser av hvorfor de henlegger, og påstander fra kommuneadvokaten, blant annet i Løten. Så får dere se hvor dere kan faktisk legge dere på i kritikken. Hvor 266, straffeloven om hensynsløs adferd, hvilke krav som stilles til det. Jeg kan kort nevne, det kreves nemlig forsett. Ekstremt viktig. Men det tar vi i morgen. Jeg kommer på da, nå skal jeg på en liten flight, og så døse over fjellet, og så slapper jeg litt i dag. Ha en kjempefin dag alle sammen, alle freedomsfightere der ute, og dere som sliter, hold huet over vann, stå på. Det er noe på gang som kommer til å rokke på barnevernet. Jeg skal mer om det senere. Ha en fin dag.